Hei, jeg heter Åle og hovedvokalist i gruppa The Tarzans. Vi kommer alle da fra Billy, som du hører på dialekta. Vi er da tre brødre. Jeg er vokalist, frontvokalist, og nå har vi tenkt at nå er det så mange som skal feire Vita Sandvik hadde fylt 100 år i år, og vi vil også markere det selv om vi er litt mer rocky. Vi har jo bare armer, og derfor heter Tarzan, så litt mer rocke ellers. Men akkurat nå så skal vi ta en nål sammen, vi tre brødre, i The Tarzan. Og da skal vi ta en av de mest kjente Vidar Sandvik-nålene. Så vær så god, her kommer den. Tenker den satt, jeg. Hurra! Uh-huh.